Det som kan være interessant å tenke på I forbindelse med disse maskinene, det var at de ble oppfunnet på slutten av 1800-tallet. Og den gangen så var det ingen andre måte man personlig kunne formidle informasjon på. Du måtte gå gjennom et forlag. Så derfor kaller vi dette for ytringsfrihetsmaskinen. Fordi det var den første personlige printeren, kanskje kan man si. Og det var den måten man kunne formidle informasjon på. Takeover på Acuda premier I Norge av mimeografmaskin. Så I løpet av de tre månedene vi her på Acuda, så kommer vi til å produsere en utstilling. Vi har åpent en gang I uken, hvor man da kan komme på besøk igjen og igjen og se utstillingen utvikle seg. Og vi her og arbeider og kan fortelle hvis noen har spørsmål. Vi var på utkikk etter en måte å trykke bøker på verkstedet vårt. Så vi letet på franskefinn.no, og så fant vi en maskin. Jeg lurer på om ikke det faktisk denne. Og det var da vi klødde oss I hodet og lurte på hvordan... For den kom med denne interleaving cards og andre verktøy. Men vi visste ikke hvordan vi skulle bruke det. Så derfor reiste vi til London, der hvor fabrikken lå, som en stor hjørnesteinsbedrift I Tottenham I London, for å snakke med de eldre som hadde jobbet på fabrikken, for å finne ut hvordan ble brukt. Men de var I bruk til 1980, eller rundt 1980, når Xerox-maskinen ble oppfunnet. Så det jo litt rart at den har forsvunnet som fra det kollektive minnet. Og dette den maskinen jeg fortalte om som var bærbar, og som ble sluppet ned I fallskjerm over okkupert Europa, for at motstandsbevegelsen kunne publisere materialet mot okkupasjonsmakten. Så nå kan vi demonstrere litt av hvordan mimeografen fungerer. Det ligger en silkeduk under stensilen her. Så vi lager først en sånn stensil som vi legger på duken. Så vi på black. Og nå skal vi trykke med motor. Vi kan trykke med å sveive, men vi kan også trykke med motor. Så det klart at de verktøyene man bruker og arbeidsprosessen påvirker også resultatet og også tankegangen din. Hva tenker du at det mulig å gjøre? Og det klart at når du skriver på skrivemaskinen på en stensil, selv om du kan trykke den opp I mange eksemplarer, så det du da formulerer, det tenker du deg litt om før du velger hvilke ord du vil skrive. For det jo et ganske mye større jobb enn å bare trykke litt på datamaskinen.